Hei og god dag til Barntek. Dagens produkt har jeg funnet hos Minirigg, nemlig Minirigg 3. Noen av dere husker kanskje at jeg gjorde video på lillebroren til denne Minirigg Mini, som jeg syntes var en liten lydrevolusjon i et lite format. Hvis du kjøper denne direkte fra Minirigg sin nettside, med frakt og moms og hele pakka, koster denne høyttaleren litt under 2000 kroner. Nok prat, la oss få den ut av den resirkulerbare boksen. Først ut av boksen får vi et lite Minirigg klistremerke. Så får vi ladekabel og kabel du kan bruke til å lade mobilen din ned fra høyttaleren. Så får vi en audio jack. Så får vi en lite nøkkelknippe. Ding dang. Og så får vi selve høyttaleren og noen manualgreier nederst i boksen. Og hvis vi åpner denne lille tasken, så får vi selve høyttaleren inni her. Rett ut av den inkluderte tasken så føles den her akkurat ut som den forrige Minirigg høyttaleren jeg tok en titt på. Minirigg høyttaleren er bygd som noen tankser, de føles veldig solide ut med solid ABS-plastikk på toppen og metall rundt. Noe av det som er veldig kult med Minirigg sitt system er at du kan veldig enkelt gå fra å ha en mono-høyttaler til et fullt lydsystem. Hvis du adder en til sånn her Minirigg 3 og en subwoofer så har du plutselig 2.1 lydsystem. Hvis du adder enda en subwoofer så har du 2.2, og du kan i tillegg adde så mange sånne Minirigg 3 du bare vil. Det betyr at hvis du har en slik en høyttaler og en kamerat har en til, så kan dere legge de sammen for å få dobbelt trøkk. Som dere ser så har disse Minirigg høyttalerne en veldig minimalistisk design. Rett ut av boksen er det en knapp her. Du holder den inne for å skru høyttaleren på. Og det eneste du kan gjøre med den knappen er å skru høyttaleren av og på rett ut av boksen og skifte mellom high og low gain, altså høyt og lavt volum. Du kan også konfigurere denne knappen til å gjøre litt flere ting i appen. Apropos appen, så kan du gjøre veldig mye inni her. Du har en 5-band equalizer. Du kan enkelt pair opp de andre høyttalere med litt oversikt. Du kan også se batteriprosenten din. Og så har du innstillingene der du kan justere knappen til å gjøre forskjellige ting, og veldig, veldig mye mer. Og når det gjelder batterilevetid på denne høyttaleren, så får du opp til hele 100 timer hvis du hører på lavt til middels volum. Du får litt mindre hvis du hører på fullt volum hele tiden, men opp til 100 timer, du trenger ikke å lade den så veldig ofte da, for å si det sånn. Men når du først skal lade den, tar det opp til 5 timer å lade den, som er ganske så lenge. I den forrige Minirigg høyttaleren jeg testet, var det 15 watt med kraft. I denne har de hoppet opp til hele 40 watt, så dette bør være merkbart. Nok prat, la oss se hvordan høyttaleren høres ut. Vi har på 50% volum og high gain. Til å være så liten så er denne høyttaleren helt fantastisk. Du får virkelig et stort lydbilde og veldig klar og fin lyd med god bass. Men bassen holder bare opp til sånn ca. 65% volum. Det er fordi at denne høyttaleren er ekstremt høy, men hvis du har tenkt å høre på etter 65% volum, altså høyere enn det, så er det anbefalt å adde en subwoofer til denne her. La oss oppsummere Minirigg 3. Først til negative. Det første negative med denne høyttaleren her er at den er ganske så dyr, men bare via dette opptaket her så har den gått ned til 1700 kroner med frakt, moms og alt det der. Så det betyr at du må følge med litt på nettsiden deres i forhold til prisen. Noe annet negativt med denne høyttaleren her er at bassen dropper litt i toppen, og det er dumt, men det er i hvert fall bedre enn at høyttaleren hadde sprengt eller vrengt seg noe veldig. Så det positive. Noe som er veldig positivt med denne høyttaleren her, er lyden. Den høres helt fantastisk ut, så lenge du holder deg under 70%, så får du en veldig full og fin og klar lyd. Jeg har også sammenlignet denne mot en JBL Extreme 2, selv om denne er 4 ganger så liten, så er den cirka like høy som den JBL Extreme 2. Men den får selvfølgelig ikke like mye bass i toppen, men det vil si at hvis du har to sånne og en subwoofer, så knuser du en JBL Extreme 2.
Dette er selvfølgelig et litt dyrere alternativ, men hvis du går for en bundlepakke fra en minirig til nettside, så koster det ikke så veldig mye mer, og da blir det virkelig verdt det. Noen andre positive ting med denne høyttaleren her er at det er ekstremt god byggkvalitet og bra materialvalg, og i tillegg så er den bygd i England, som virker ganske så kult. Og dette teamet som driver og bygger disse høyttalerne her har en veldig kul og interessant bakhistorie i forhold til lyd. I tillegg har den en fin base under som er av silikon, som gjør at den ikke sklir av bordet og får et fast grep. Og i tillegg tåler den bitte litt vann hvis det begynner å regne, og den har ekstremt bra batteritid, så jeg har kommet fram til den her 9 av 10. Det er at jeg var der for Toppen Cornertech. Ses neste uke og skal garantert et nytt gubbedutt. Ikke glem seg, tenkere. Kommenter, like og subscribe. Det blir bra. Ses!